Hei igjen, hjertelig velkommen til Evangeliesenter TV. Du med på en sending hvor vi skal fortelle litt om Evangeliesenterets arbeid, og du skal få møte to herlige vitnesbyrd om hva Jesus har gjort i livet til Finn-Erik Rølleid. Hjertelig velkommen. Rolf Pettersson, velkommen. Jeg skal presentere dem litt mer senere, men du som kjenner Evangeliesenteret, du kommer til å ha mye glede av denne sendingen med sang og musikk og vitnesbyrd, det som kjennetegner Evangeliesenteret, nemlig vitnesbyrdet om hvordan Jesus gjenreiser mennesker og tar det som ikke noe var og det som var ødelagt og gjenreiser det. Det er en sending som jeg tror skal gi håp til mange der hjemme, og du som glad i Evangeliesenteret, dette blir litt sånn sending kanskje for deg. Noen sendinger jo slik at det blir fokus på dere som aldri har hørt om Evangeliesenteret, eller som kanskje trenger et møte med Jesus for første gang. I dag så tror jeg det blir en sending med litt av begge deler, men du skal få litt av den senterånden som vi har, og det vet jeg gjennom sang og musikk, og Finn-Erik, du har med deg gitaren, og vi skal få høre herlig, herlig musikk som vi er vant til fra senteret. Takk for alle dere som skriver inn, og det jo en sending da, til dere som har på for første gang, som gjør det mulig for deg å ta kontakt med oss. Det går numret på skjermen, det noen som kan svare på telefonen, det sms-tjeneste, det mail, og jeg får inn brev som vi går igjennom, og alt som kommer inn til sendingene, det går vi igjennom, og vi med og løfter det fram for Herren her, og jeg har lest igjennom på forhånd, og vi ber for det, og vi opplever stadig bønnesvar. Skal dele noe av det også i løpet av denne sendingen med bønnesvar. Så vær med og be, og det jo en sånn sending hvor jeg opplever mer og mer at mange bruker det som en forbønnssending for noe, men for behov, men også er med og be. Ber for senteret, ber for de jeg har med meg i studio, og vi opplever stadig bønnesvar. Etter forrige sending så ba jeg dere være med og be for at vi skulle finne lokaler i Bergen, hvor vi har samarbeid med Tabernakle og med Saltkirken i Bergen og med evangeliet. Det evangeliekirkene og Sion Blomsterdalen, og nå begynner det å legge seg til rette med lokaler på overnaturlige måter hele tiden, så skjer det noe. Så vær med og be. Det et lite vers før jeg presenterer dere mer, som veldig enkelt, og det det Peter som sier i Apostelgjerningene 4, som har festet seg med meg. Og det ikke frelse i noe annet, for det finnes ikke noe annet navn under himmelen, gitt blant mennesker som vi kan bli frelst med. Peter holder en tale etter at de ble anklaget når de hadde sørget for at en lam mann fikk livet tilbake og kunne gå. Så blir de anklaget, men så sier Peter, det finnes ikke noe annet navn. Det bare ett navn som det finnes håp ved, og det navnet skal vi nå i de neste minuttene være med å peke på. Det navnet som setter i frihet, og da begynner jeg med deg, Finn-Erik Rølleid, som driftsleder på Varna. Veldig koselig at du kom og vil være med meg, og vi begynner rett på det som egentlig tema for disse bønnetimene mine. Det å peke på navnet Jesus, verdens håp. Amen. Hvordan begynte det for deg? Det begynte egentlig ganske tidlig. Jeg, for å gjøre en lang historie kort, så hadde jeg et sterkt møte med Gud allerede som 13-14-åring. Hvor jeg i en type forplikt følte jeg da overfor et ektepar som jeg fikk lov å bo hos når jeg ikke hadde noen plass å bo. Disse var kristne, det var et diakonpar. Og da var jeg med i kirken på søndag, og jeg var med på bedehus på torsdag. Det synes jeg det var det minste jeg kunne gjøre. Men selv hadde jeg ingen, jeg har alltid trodd på Gud, men hadde ikke noe forhold til dette her på noen som helst måte. Men så var jeg med en søndag og gikk til nadvær. Og når jeg bøyde kneet ved alterringen og tok imot denne nadværen, når jeg reiste meg opp igjen derifra, så ble jeg så mektig møtt av Gud. At det føltes ut som jeg gikk på bomull ned ifra den alterringen igjen. Det var mitt første møte med Gud. Og etter det, så har faktisk Gud etterpå jaget meg hele veien. Uansett hvor jeg har jobbet, så har det vært en pinsevenn, eller i hvert fall en kristen en i umiddelbar nærhet. Uansett hvor jeg har bodd hen, så har det vært en nabo som har hatt det samme forholdet til Gud. På alle mulige måter har Gud prøvd å etterjage meg og gripe tak i meg ved mange anledninger.
Men det skulle gå mange, mange år før jeg overga meg helt og ga livet til Gud. For da var du 13-14 år, og så ble det en lang reise, og det er jo mange som ser disse sendingene. Jeg får jo inn mye forskjellig, og det er mange som ber for sine kjære, ber for mennesker som er i rus, og som opplever litt motløshet noen ganger, for det kan gå så mange år. Ja. Og da sier jeg noen ganger at, ja, kanskje til mer enn noen ber for deg, så lengre kan kanskje noen ganger nedoverbakken virke, fordi Gud han sørger for at noen ganger når du er på bånd, så kommer han. Var det sånn det var? Ja da. Og jeg som med mange andre hadde ei, eller mor hadde ei tante, som, og jeg var en rabagast fra jeg var liten, og de ga meg nesten opp. Jeg ble jo da også til slutt sendt på et barnehjem. Men i hvert fall så sa alltid tante Laila, som jeg aldri, jeg husker ikke henne, jeg vet ikke om jeg har sett henne noen gang, men hun, i hvert fall når mor uttrykte sin fortvilelse over meg og min væremåte, så husker jeg alltid tante, eller mor sier det, at tante Laila, eneste hun sa, jeg skal be for guttene. Ja, tenkte jeg. Så det startet egentlig ganske tidlig, for som sagt, jeg var veldig opp og ned, mer som en apekatt når jeg var liten, altså. Ja, ja. Den fant meg overalt. Så, ja. Og så havna du, og da kom du bort i rus, da? Ja, altså, rusen, den, det skjedde vel egentlig ikke før jeg begynte på skolen. Men i tredje, fjerde klasse på skolen, så den gangen så var det jo en type lynnol som det gikk an å ruse seg på ved å sniffe. Og der var det min ruskarriere, det var der den startet. Etterfølt av tabletter som vi som ungdom tok hjemme, eller vi var jo ikke gamle nok til å få tak i noe på egen hånd, lovlig. Så det blir jo da eventuelt å ta noe hjemme hos foreldre. Men endte også da tidlig med å reise til Oslo, til Slottsparken, som var tilgjengelig den gangen, hvor du kunne få kjøpt hasj. Det var liksom der det startet for min del. Mm. Vi skal aldri dvele lenge ved historiene, men hvor langt gikk det for deg? Noen går det jo så langt for at de mister alt her i livet. Mister alt av eiendeler, familie, venner. Alt er tomt. Hvor langt gikk det for deg, Finn-Erik? Altså, det gikk jo ikke så langt som at jeg mistet det eiendeler på den måten, men det gikk jo så langt at det var jo ikke noe verdt. Det som var av verdens verdier, det var jo ikke noe verdt. Og det gikk jo også så langt at hadde jeg overskridet den grensen jeg da kom til, så tror jeg ikke jeg hadde hatt hverken familie eller unga mine sammen med meg, eller kona mi, eller eller mor og søsken snudde meg ryggen. Og det var jo ganske naturlig, for det var et ganske turbulent liv jeg levde. Hvor gammel ble du før du opplevde at dette skulle snu? Det var jo når jeg traff kona mi, så var det jo søsken i hennes familie som først hadde tatt imot frelse. Og i og med at jeg hadde opplevd det jeg hadde opplevd som ungdom, så det var jo noe som hadde skjedd i meg, som aldri slapp taket. Og kona mi og jeg bestemte oss da ved en anledning at vi skulle gå på et fellesmøte i Halden, var det faktisk. Og ifra den dagen, dette var i 81, så ifra den dagen så skjedde det noe. Enda så gikk jeg flere år som jeg ruset meg. Men derifra den dagen så skjedde det et eller annet som jeg ikke kan hverken beskrive eller sette fingeren på, men tydeligvis så ga ikke Gud meg opp.
han fulgte med og Og det endte jo da 2001 var liksom det oppgjørets dag 11. september. Jeg røyka min siste hasjpipe når disse flya kjørte inn i Twin Tower. Samme dagen? Samme dagen. 11. november i 2001. Fortell litt om den dagen. Ja, det... Jeg har jo alltid jobbet som tømmermann eller snekker. Bygd hus, restaurert hus. Alltid drive med et eller annet treverk, og det gjorde jeg jo også den gangen. Holdt på å bygge en stall. Og mens jeg sitter på kne og skjærer over et vannbrett, husker jeg, eller vannbord, så plutselig så stopper alt som heter kreft. Jeg klarer ikke å dra saga tilbake, jeg klarer ikke å skyve den fram. Og jeg mistet akkurat som all kraft datt rett i bakken. Og det kjentes faktisk ut som det var en stor fot som la seg på ryggen min. Og jeg... Når vi sier at vi hører en stemme, så er det vel mer enn en tanke enn en fysisk røst. Men det var i hvert fall en klar tanke som kom til meg, og det var ikke min tanke. Men den sa, så langt, men ikke lenger. Oi. Og da skjønte jeg jo at... Nå var oppgjørets time kommet. Oi. Og jeg mer eller mindre visste at hvis ikke jeg lyder det som denne røsten forteller meg nå, så kan jeg overskride en grense som jeg kanskje ikke vil overleve. Så jeg sukker til Gud der jeg ligger. Herre, gi meg styrke nok til å komme bort i bilen så jeg kan komme meg hjem. Og der og da så bestemte jeg meg, ok, jeg reiser inn på senter igjen. For dette var jo ikke første gangen for mitt vedkommende. Nei. Allerede i 1983, som jeg var sammen med Kalle Lindstrøm, så fikk jo jeg et kall fra Gud om å jobbe på senteret. Ja. Da vi sto utenfor Roa, Ludvig hadde akkurat kjøpt Roa. Og Kalle og jeg sitter der i bilen hans, og så skyller det en følelse, og jeg kan tydelig høre. Jeg hører tanken da, hvis du forstår det. Jeg forstår godt hva du mener. Jeg tror mange forstår det. Ja. Så, og dette skal bli din arbeidsplass. Det var helt tydelig og helt klart. Men så skjedde det jo ikke noe, så jeg tenkte det var sikkert bare en innbildning. Ikke hadde jeg noe veldig lang erfaring med dette her med Guds røst, heller. Og... Det skjedde jo ikke noe, jeg kom jo ikke inn på senteret, eller det utviklet seg jo ikke den veien. Så jeg tenkte, det er sikkert bare noe jeg har innbilt meg. Men i 97, så kom jeg inn til Vesla Holt i Drammen. Og da var jeg også langt nede, nedbrutt. Kommer inn der og blir da hos Vesla i et halvt års tid. Men måtte inn da og sone en restdom for noe som jeg hadde gjort. Og sprekker da igjen mens jeg sitter inne, og det går enda tre år. Dette var i 97, og det går enda tre år og to år. Og hvor jeg da til slutt da ender opp i denne settingen, hvor jeg er nødt til å ta et valg. Gud gir meg den kraften jeg trenger, så jeg kan komme meg hjem og... En svoger av meg ringer da til evangeliesenteret og formidler da de beskjedene som skal både tas imot og sendes videre. Og vi får lov til å komme da inn via Nordregat i Oslo og blir da sendt videre til Ørskogfjellet mellom Molde og Ålesund. Det var den gangen da et familiesenter. Og ifra den dagen... Ja, 2001. Så, ja. Det er liksom dagen da... Fantastisk. Evigheten la seg som en helbredende kraft i mitt liv. Selvfølgelig har det vært
saker og ting opp igjen meg likevel, men ifra den dagen, så jeg husker jeg kom der, vi hadde vært på flyplassen og hentet oss en miljøarbeider, og vi kom liksom opp på fjellet, og så får jeg se liksom senteret ligger der, bada i sol, og jeg kjente bare en sånn lettelse. Tenkte jeg. Og akkurat som en stor sekk som datt av meg. Ja. Nå har jeg kommet hjem til farshuset. Tenk på det. Og fra den dagen så har ting utviklet seg. Og jeg har fått nåde til å stå i Herrens tjeneste. Ja. Og nå som driftsleder på Varna, og du har med deg gitaren din. Og før vi går litt videre, vi skal høre mer fra Finn-Erik også. Og så skal vi gå litt til Rolf her. Men du har med deg gitaren din, så nå... Jeg har jo sagt at vi skal få litt sentermusikk, og vi skal ha litt sentermøte for alle dere som elsker det, og er glad i musikken vår og sangen vår. Og jeg synes det er så fint med alle de som kommer inn på senter, får et nytt liv, og får en gitar, mange. Og nå skal vi få en herlig sang av deg, Finn-Erik. Send bud på ham. Kan og leger sjelens pris. Han som av Gud ble sendt til jorden ned. Send bud på ham og sjel og du får fred. Send bud på ham når hjelp du trenger til. Dagen mørk, han lyser for deg vil. Når ingen utvei du kan øyne med. Send bud på ham, som også da deg ser. Send bud på ham, når vantro gjør deg svar. En stund med ham, og tvilen slipper tak. Når tro på alle ting du mister tak. Send bud på ham, og vent til du får svar. Send bud på ham, når sorgen trykker deg. Alt håpløst er, du finner ingen vei. Går ned i tåredalen, du må gå. Send bud på ham, og hjelpen vil du få. Send bud på ham, i gleden skjønn. Han selv vil sende bud på meg, og sjelen min han henter hjem til seg. Da aldri mer jeg trenger sende bud, for jeg er evig hjemme hos min Gud. Da aldri mer jeg trenger sende bud, for jeg er evig hjemme hos min Gud. Ja, Rolf, før sangen så hørte vi sterke vitnesbyrdet til Finn-Erik, og som bekrefter det lille åpningsordet mitt, som er egentlig ganske enkelt, men det finnes et navn over alle andre navn. Ja. Og han slapp ikke Finn-Erik.
Du jobber som eiendomskoordinator her i Evangeliesenteret. Ja, ja. Takk for at du med meg. Ja. Rolf en kar jeg møter hver eneste uke her og blir glad i. Og, har det alltid vært sånn søndagsskole for deg, eller har det... Nei, det har ikke det. Ja. Det var høsten 86, da splittret mørket. Gjorde det? Ja. Da var det en som var sterkere enn den som var i verden. Og da fikk jeg lov å ta imot Jesus Kristus som Herre i mitt liv. Det var så sterkt. Det er noe jeg tenker tilbake på det som skulle vært i går. Det var en vekkelse på... Jeg tror jeg fikk et vekkelsehjerte, altså. Ja. Og det har jeg levd. Jeg pleier det innenfor Gud. Ja. Ja. Så det har jo gått 32 år nå. Tenk på det. Ja. Så jeg synes jeg er nyfrelst hver dag. Ja, for en ting kan jeg si om Rolf, det når jeg møter deg. Så da er det alltid snakk om at jeg tror på vekkelse, jeg tror på bønn. Og du er med og ber, og du tror på tegn, under og mirakler. Ja. Jeg tror på bønn, og bønnelivet, det er viktig. Og vekkelse, det har jeg tro på. Og jeg tror på under. Så det er ingen som kan ta bort noe, eller viske over noe av dette. For dette har jeg sett, og dette har jeg opplevd. Ja, og i tillegg til å være eiendomskoordinator, så er du også... Er det pastor du sier, eller forstander for en menighet som vi har på Varna, der hvor også Finn-Erik er? Ja, om du kaller det for pastor, eller forstander, eller leder, det... Jeg står i hvert fall i denne U-posten, da. Og det som ligger på mitt hjerte, da, i menigheten, det at vi skal vinne mennesker fra himmelen. Og fremelske de, og kjenner det at de blir inkludert, det er veldig viktig, så de får en vekst. Bønn, Rolf. Det er et bønneprogram, og snart skal vi også være med og be litt konkret, kjenner jeg, fordi det er som når jeg har hørt dere nå, så går det et kald ut. Det er et kald til noen som sitter og ser på, som skal ta den beslutningen som Finn-Erik forteller om i 2001, og som du gjorde for over 30 år siden. Som kanskje begynte med at en tante ba. Hvor viktig er disse bønnene? Det står i åpenbaringen om bønneskåler som fylles. Du må si litt til alle som sitter og som opplever den der håpløsheten at jeg har bedt så mye for minne. Ja, jeg kan si det. Jeg hadde en mor som ba til Gud. Hun ba og ba. Hun gav ikke opp. Og det gikk jo 32 år da. Og så når jeg ble frelst av kona og jeg i dette vekkelsemøtet, så kom vi hjem sånn i 9:30 om natta. Og jeg kjente ikke fred for å legge meg, vet du. For alt var nytt. Det var noe som hadde skjedd. Så sier jeg til kona, nå drar vi ned til min mor. Dette må jeg gi beskjed om, vet du. Og vi ringte på døra da, vet du, da tenkte du, ja, nå er han på galeien, eller? Så når hun åpnet døra, så får hun se bønnesvaret. Tenk på det. Det var så sterkt. Og jeg husker hun kom hjem til oss dagen etterpå, så sier hun det sånt at, hva har dere gjort med husene? Det var en sånn olje, det var en smørgelse, som vi sier på svensk. Så det var det hellige ånd som har tatt boligen. Og det skjedde mange ting, altså, gjennom den tiden. Og dette er like levende i hjertet ditt i dag? Ja, det er en sånn lengsel til vekkelse. Ja. Den vekkelsesånden, det er rart disse programmene tar alltid forskjellige retninger, men den vekkelsesånden er her, og vi hadde en bønnestund før denne sendingen. Og jeg kjente det ble lagt en plattform, akkurat som en plattform hvor vi skulle få lov til å være med nå. Og så be meg at denne kraften skal gå ut i min hjem. Jeg tror at noen av dere skal få oppleve, jeg vet at mange av dere skal få oppleve den hellige ånds kraft i dag. Og jeg har det sånn, det er nok noen av dere som kanskje ikke har opplevd den kraften. Dere tror på en Gud
Dere har hørt om navnet Jesus. Men nå skal vi be, og jeg har lyst til å be om at Finn-Erik først skal være med og be. Skal vi be om at du får et møte. Du skal åpne hjertet ditt, og så skal du... Det står... Gud står den stolte imot, men den ydmyke gir han nåde. Og nå skal vi be litt sammen. Konkret, Finn-Erik, vi begynner med deg nå. Om at mennesker, og har du noe på hjertet, så tar du det fra ditt hjerte. I Jesu navn. Ja, Herre, vi... Først vil komme fram for deg, Jesus. For å takke deg. For å gi deg ære. Og for å lovprise ditt hellige og ditt dyrebare navn, Jesus. Alt hva du har gjort, ikke bare for vi som sitter her, Herre, men for hele verden. For hvert eneste menneske, Jesus. Så ga du ditt eget liv. En domsbeslutning og en avhandling som vårt sinn ikke kan fatte. Herre, du lot deg overgi, Herre, til mørkets makt. Men denne makten klarte ikke å holde deg, fordi du var hellig, du var ren. Du var uten flekk. Du var uten feil og mangler, Herre. Du visste ikke av synd. Og det er jo grunnlaget vårt også i dag, Herre. Takk at du er hos mennesker som lytter og som ser i dag, Herre. Som kjenner et behov i sitt indre, Herre. Som kjenner en lengsel. Et savn etter noe å holde i, Herre. Noe trygt. Noe som varer. Alt det vi ser rundt oss, Jesus, det endres jo fra dag til dag. Det rives over ende. Det rives i stykker. Men Herre, du har en allmakts hånd som strekkes ut til enhver enkelt som påkaller ditt navn, Herre. Takk, Jesus, at dem som ser, dem som lytter, kan få lov å overgi sine liv i denne allmaktens hånd i dag, Herre. Takk skal du ha, Jesus, at du alltid vil være der hvor det er et sønderbrutt hjerte, Herre. Der hvor fortvilelsen råder, Herre. Der hvor angsten herjer, Jesus. Der hvor mørket har fått tatt overhånd. Herre, takk at du kommer med ditt lys, Jesus. Og at vi kan påkalle, Herre, ditt mektige navn. Det bryter enhver lenke. Det bryter enhver ond makt, Herre. Uansett hva det er, så har du satt det åpenlyste skue, Herre, i det du viste deg som seier, Herre, på Golgata. Takk for dette fullbrakte verket, Jesus. Takk for det som du ropte ut, Herre. Det er fullbrakt. Takk at du har satt deg ved Guds høyre hånd, Herre. Og at vi er i deg, Herre, satt på den samme plass. Takk at du møter mennesker der ute i dag, Jesus. Du ser sykdom. Du ser nød. Du ser savn. Du ser alt det som plager mennesker i dag, Herre. Priser deg, Jesus, at du er rik nok for oss alle. Takk at du går på besøk nå, Herre. I denne stund, Jesus. Så setter du mennesker i frihet. Du fyller mennesker, Herre, med din ånd. Takk skal du ha, Herre, at du alltid hører. Du alltid lytter til oss, Herre. Når vi ber, så vil du gi. Så i Jesu navn, så overgir vi alt, Herre, i din hånd. Amen. Finn-Erik, tusen takk. Og Gud være lovet. Det er hvor navnet Jesus løftes. Slik vi gjør det nå, slik du gjør det i denne bønnen, så vil Guds egen kraft, den hellige ånd, røre ved deg, overbevise deg om hva du skal gjøre. Rolf, jeg har bedt deg ta med en bibel. Jeg har bedt deg dele et lite ord, og så skal du også få være med og be. Vi gjør sendinga på denne måten denne gangen, for jeg kjenner at vi skal være med og dele ut dette budskapet, sånn at mennesket får håp. Amen.
Da vil jeg dele et vers som står i Johannes evangelium, kapittel 15 og vers 7. Og da står det slik: «Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere.» Amen. Det er en erfaring rundt dette. Det å be, så skal du få. Men det har noe med oss å være overgitt i det, med Gud. Og jeg tenker på du som sitter der ute, som har det vanskelig. Alt håp kan føles at der ute, du hører ikke bønn, Gud, og du begynner nesten å anklage Gud. Og du sitter i din smerte og har det vanskelig. Men du skal vite det at Gud elsker deg med en så inderlig kjærlighet. At han vil møte dine behov. Og de rop og de tårer som du har falt, de har han samlet på en flaske, de tårene. Så han er mektig nok til å helbrede deg i dag. Han vil stryke sin naglemerkede hånd over deg. Og så vil du kjenne, sannelig, så var det noen som rørte ved meg i denne stunden. Det var ikke ditt eget, men det var den hellige hånd. Og da er det sånn at det er noe som gjør et utspring i ditt indre når noe skjer. Jeg kunne tatt masse ting frem som har skjedd i mitt liv om helbredelser. Jeg var døende syk, og det er 12-13 år siden jeg lever. Og jeg vet at Herren er mektig til å gå inn i hvilken som helst situasjon. Så derfor sier jeg til deg, gi ikke opp, men be, og du skal få et bønnesvar. Om det gjelder familie eller andre vanskeligheter utenom sykdom, så vil han møte akkurat deg i dag og dine behov. Så be, så skal du få. Halleluja. Amen. Så Gud velsigne deg og dine, og det skal bli en ny tid. Halleluja. Amen. Amen. Takk, Rolf. Og før vi fortsetter å be og ha et stort bønnemøte, som jeg ofte sier i disse sendingene at vi har, fordi det er så mange av dere som skriver til meg, vi er med og ber i disse sendingene, Aril. Så det er som jeg kan se et lys tennes over hele dette landet når vi har disse samlingene, fordi det er så mange av dere som er med i bønn. Det er så mange av dere som er med og løfter opp navnet Jesus over nasjonen vår, over sykdommene som kommer inn her. Men før vi gjør det, så skal vi få litt mer, og jeg kan få lov til å kalle det litt god sentermusikk, for jeg elsker det, fra Finn Erik. Og så skal vi være med og løfte fram navnet Jesus og be for deg som er syk. Og takk skal du ha for et flott ord, Rolf. Takk, Jesus, kjær. Du søkte også meg. Da jeg drev om på syndens brede vei. Du fant meg, dro meg kjærlig til deg hen. Du ble mitt hjertes aller beste. Min synd, min skam og straff du på deg tok. Og jeg ble renset i ditt dyre blod. Mitt gamle liv du helt forandret har. Du vil meg da.
kjærlighet er en skatt. Innta meg helt og fyll meg, kjære Gud. Lær meg. Som ei behager deg, og gi meg kraft å vandre troens vei. Om korset tynger og blir tung min gang, er striden hår og veien synes lang. Min svake hånd i din jeg legger på. Når du meg leder trygt frem at jeg går. Ditt kjære kors er grunnen for min tro. Der fikk jeg fred, der ble vi ett vi to. Som antet stormvær slo mot denne grunn. Den sviktet deg, den holdt i prøven stund. Som antet stormvær slo mot denne grunn. Den sviktet deg, den holdt i prøven. Takk for nok en herlig og flott sang, Finn Erik. Jeg har jo blitt såpass voksen at jeg elsker denne musikken. Det og det er det veldig mange av seerne våre som gjør. Takk skal du ha. Rolf, hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, så be om hva dere vil, og dere skal få det. Det er en forbundssending. Vi peker på navnet Jesus. Vi har et navn å peke på som er overalt. Det navnet er over enhver sykdom som kan nevnes. Over et hvert annet navn, står det. Nå skal du være med og be. Og jeg elsker det verset hvor Peter og Johannes sier til den lamme, vi har ikke sølv eller gull, men det vi har, det gir, det gir vi deg. Amen. Og nå skal vi gjøre det. Nå skal vi gi til deg som ser på. Legg hånd på sykestedet, legg hånd på hjertet ditt. Noen ganger kan du se mennesker som har lagt det på TV-skjermen. Gjør det du har tro for. Gå på kne i din stue. Men nå skal vi be sammen med en Rolf her, alle som ser, og Finn Erik og meg her i studio, om at Guds kraft, den hellige ånd, skal komme inn i din sykdom og inn i ditt tilfelle. Amen. Bare be en bønn for de som sitter og ser på nå, så skal vi ta de andre konkrete tingene etterpå. Ja. Vi bare takker deg, Jesus. Takker deg at du er til steds nærværende her. Takker deg for du som er syk, du som har smerter. Du kan legge din hand på det syke sted, og så skal vi be. Du som har smerte i din venstre nyre, legg din hand på dette sted. Far i himmelen, jeg bare løfter opp, om det er bror eller søster. Takk, Herre, at du er mektig nok til å helbrede disse personene, utifra din trone her i formiddag, så skal de få oppleve, Jesus, at denne sykdom skal vike ifra deres kropp. Jeg proklamerer Jesu navnet over dem. Takk, Hellige Ånd, fordi at du gjør et verk. Takk, Herre. Og så skal du, Herre, vise dem, og de skal få en mer tro på deg, Herre. Jeg bare priser deg i Jesu Kristi navn. Vi bare løfter alt inn for din trone, Herre. Så skal det skje som ditt ord sier. Amen. Takk skal du ha, Rolf. Kraften er til stede, og det finnes ingen avstander i det åndelige. Det er slik at Guds ånds kraft er hjemme hos deg der du er, og du som er med og ber. Og, jeg pleier jo ofte å dele noe av de bønnesvarene som kommer inn nå. Det er mye bønnebehov som kommer inn, og det er mye sykdom, men
Noen sender også inn ting de har opplevd tidligere, og det var en spesiell ting denne gangen som gledet meg litt. Det var jeg som skrev inn at for noen år siden så hadde de ringt inn, for det var en dame, hun kunne ikke få barn. Det var ikke mulig. Men i forbindelse med evangeliesenteret som hun kjente, så hadde de fått hele senteret til å være med og be for denne kvinnen. To barn har hun fått, fra hun ikke kunne få barn. Du skjønner, Gud rører, og når jeg får inn sånne meldinger, så må jeg fordele dem, for de gir tro, og det gir håp. Du skjønner, det står om Israels folke, når de gikk inn i det lovede land, så står det om Josva som ledet dem inn. Han begynte jo å bli gammel, han også, og de gamle med han. Men han hadde jo vært med i ørkenen i noen år, og sett tegn under og mirakler, og vann som strømmet fra klippen. Og han hadde sett mye, og dette snakket de jo mye om, men så står det når Josva og de eldste døde, så slutta Israels folk å tale om underne, for det var ikke lenger noen som husket det som var skjedd. Og så begynte folk å vende seg bort til andre guder, og bort fra Gud. Derfor ligger det meg på hjertet, tal om mine velgjerninger, tal om mine under, søke Herrens kraft. Det vi driver med, det er konkret, det er ekte. Og du ser det, Finn-Erik, litt nå mot slutten, så må vi høre litt fra Varna også. For du jobber der som driftsleder, men du er også med i miljøarbeidet. Ja. Og jomme meg, ser dere at kraften endrer menneskeliv? Helt klart. Fortell litt om det. Vi ofte at vi får mennesker inn som aldri har hatt noe med Gud å gjøre. De stort sett er da en uke, 14 dager inne på et inntak. Og innen de når oss, hvis de da har valgt å bøye kne, så er det, altså, det er så stor forskjell. Og ikke bare det at de merker det selv, men de får også tilbakemeldinger ifra tidligere bekjente. I all verden, hva er det som er skjedd med deg, liksom? De ser at det er noe som er nytt. Noe som har spesielt på øyer og smil. Det er kommet noe lyst over hvert eneste menneske. Og selvfølgelig så er hverdagen opp og ned. Det er det jo for oss alle, det. Men da er det jo litt av vår oppgave også å kunne være med og veilede i livets realiteter. For de fleste av dem vi får inn har jo brukt den lettvinte veien. Nemlig det å fjerne seg ifra alt som er av problemer, tror dem, og inn i nye problemer, som kanskje er større, verre, som har en helt annen konsekvens. Dette her syns jo ikke, og det sees ikke før det har gått lang tid. Kan bare ta utgangspunkt i mitt eget liv. Jeg så jo ikke resultatet, enden av det livet jeg levde. Jeg fikk oppleve det. Og det er jo litt av våres styrke for andre, at vi har en ballast, og vi har en erfaring som vi kan overgi til andre. Sånn at de slipper å komme så langt som en kanskje har vært ute i selv. For det er mange unge, de blir bare yngre og yngre egentlig. Før så var det jo disse slitne rødsprit-alkoholikerne som... Det var jo liksom inngangen til senteret. Det var jo Ludvig sine venner. Det var jo der han hadde sin, sin tanke, ikke sant? Om å være med og redde og berge andre. Vet ikke om Ludvig så det vi er oppe i dag. For det har endret seg, det. Endret seg veldig. Stadig yngre. Ja, stadig yngre og helt nye stoffer, nye måter å til være overfor beboer. For disse nye stoffene, jeg har ikke kjennskap til mange av dem. Hos meg så var det jo hasj, morfin og amfetamin i rene former. Nå kan du jo få syntetiske stoffer av alt som er.
som mer eller mindre er livsfarlig. Og det gjør noe med psyken som, som også er helt annerledes. Sånn at det mentale, det er jo helt annerledes enn bare siden jeg kom inn på senteret, faktisk. Så det er, kan være en, en utfordring, akkurat det, for det er jo en del forskning og sånn på, på disse forskjellige tingene, men rusmidlene ligger alltid et hakk foran det som blir utredet og gjort kjent. Så psykiatrien har heller ikke noen, noen fasitsvar på noe av det vi opplever i dag. Men da får vi anledning til å kunne se at legenes lege, han har peiling på dette her. Han har peiling. Og det, når han frigjør folk ifra det tidligere livet, så... Fantastisk. Og ikke minst har jeg hørt når mennesker kommer til Varna eller de andre senterne våre, men nå er det jo Varna du er her og representerer sånn sett, så får jeg alltid høre vi blir møtt av en kjærlighet som var så enormt, og Jesus snakker om at hvordan vi skal elske hverandre. Men den ekte kjærligheten, hvordan den faktisk forvandler og gjør noe med menneskehjertet. Ja, det smelter. Var, vi har et gatearbeid flere steder i Norge, men i Oslo har vi et stort gatearbeid og var der forleden. Og så står det en av de som har kommet inn til oss for noen få år siden, så var en hardbarka, tøff kriminell. Og kom inn der, og så vittner han på dette møtet her forleden, så sier han at her inne så opplevde jeg for første gang på årevis, eller nesten kanskje i det hele tatt i livet, å få en klem. Fikk to klemmer der inne på senteret. Og det satte i gang en prosess som i dag har gjort at han har stått i flere år og reiser og synger selv og vitner, for han møtte kjærlighet. Ja. Kjærlighet i praksis. Ja. Altså, du viser kjærlighet ved en handling. Ja. Ikke nødvendigvis en følelse. Altså, Guds kjærlighet har ikke noe med følelseslivet mitt. Nei. Det har noe med handling. Hva, hva gjør jeg for et annet menneske? Ja. Hvordan møter jeg et annet menneske? Ja. Møter jeg mennesket der det mennesket er? Eller prøver jeg å dra det opp i den tilværelsen som jeg selv har kommet fram til i dag? Da? Og det å forstå mennesket, det er viktig. Ja, der hvor mennesket er. Ja. Det var jo det Jesus gjorde. Gud, han ned i det dypeste dyn, står det. Ja. Så er han med sin allmakt sånn for å løfte oss opp og sette våre føtter på en klippe. Og det er jo ingen som har bøyd seg så dypt som det vår frelser har. Jeg tenkte på et ektepar som hadde et sånt veldig ønske om å få barn. Og det gikk bra med de og var på senter. Og så en dag så sa Herren til meg, gå bort og ikke si noe, men legg hendene på dem. Og jeg gjorde det, og velsignet deg, sa jeg. Og så gikk jeg 14 dager etterpå, så var jeg gravid. Fantastisk. Ja. Fantastisk. Så... Ja. Kanskje dette er en dag hvor... Du er litt forsiktig når vi ber for å navne det, da. Ja, ellers kan det bli mye barneskrik. Neida, men altså, den første sangen som vi sang, sendt bud på ham, altså i alle livets tilstander, så har vi et sikkert holdepunkt, altså en fast hånd. Ja. Det som har vært for meg... opp igjen det sterkeste ordet ifra Gud, det er Jesaja 41:10. Frykt ikke. Se deg ikke engstelig omkring. For jeg holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Ja. Ikke sant? Og det har følt meg gjennom hele livet. Vært inn i mange vanskelige situasjoner, ja. Ja. Tilstanden i livet er ikke alltid den samme, og det er ikke alltid det smaker like godt. Men da har vi den trygge, faste grunnvollen som vi får lov å bygge det nye livet vårt på. Det er ikke noe dans på rosa, men det er seier. Det finnes seier. Jeg tror jeg kunne sikkert, og jeg, flere enige med meg, hørt på dere og sitte og samtalt, og hørt fra Guds ord og historier fra livene deres, fra rikdommen som er. Kanskje kan dere komme igjen en annen gang og være med. For tiden går alltid disse sendingene, synes jeg, litt for fort.
når vi kommer inn i samtalen om Guds ord, erfaringene, hva han har gjort. Så vi har kommet dit at jeg kort skal lese opp litt av de områdene da som har kommet inn, og så skal vi legge våre hender på det. Og så vet jeg at du skal vite da, at din sykdom er med her. Du som har sendt inn, skrevet inn, ringt inn. Og så pleier jeg å måtte si at jeg vet det alltid noen som ikke kommer gjennom på telefon, for det er vanskelig å få bemannet alt godt nok. Jeg beklager det, og jeg leier meg for det, men det gjør i hvert fall at dere skriver inn når jeg sier det, og dere sender inn, så får vi det, og så tar vi det med. Ja. Så langt både Rolf og Finn Erik, takk skal dere ha for alt dere har delt. Nå skal vi legge våre hender på alt det som har kommet inn. Det er mennesker her som er svært plaget av ME, utmattelse. Det er noen hofter her som er smertefulle og vonde, angst, diabetes, en pulsåre som en sliter med, brokk, en hjerteklaff. Det er en som har vært i en bilulykke her som er veldig dårlig. En som har en kul på kroppen. Kreft, mange kreftformer. En fot som er dårlig, en lårhals. Søvnproblemer. En dame som skriver inn som nettopp har blitt enke, som har det veldig vondt. MS, hjerteinfarkt, tvangstanker. En som sliter med ribbeina her, en venstre arm, blodtrykk. Hukommelsestap. Ber om beskyttelse for et lite barn som får så mye kjeft at hun mister alt selvtillit. Parkinson. En svigerdatter som har falt på is og slått seg. Det er kols, det er øresus, det er ryggsmerter. Det er et lite barn som har veldig mye gråtanfall, tinnitus. I det hele tatt, det er mye sykdom. Og vi kunne ha lest opp mye sykdom, men vi har pekt på navnet Jesus, og det er det viktigste vi kan gjøre. Han er Herre over det hele. Og nå skal vi legge våre hender på det i en enkel tro. Vi kan ikke legge hendene på deg, men vi har en enkel tro at det er to eller tre blir enige om å be om. Vi legger våre hender på det, og vi opplever hver uke mirakler. At mennesker blir løst og fri. Tiden har gått fort, men vi skal legge våre hender, og så ber du en kort bønn for deg, Finn Erik, i navnet Jesus. Halleluja. Takk at vi har løftene, Herre, å støtte oss til. Og du har sagt at ved dine sår så har vi fått legedom. Og det er det du gir oss befaling om, Herre, før du forlater denne jord. Gå ut i all verden. Forkynne evangeliet. Og du har sagt at det skal stadfestes. Ditt ord skal stadfestes med tegn og med under. Og så ser du all den plage, elendighet, sykdom, alt det som vi legger hendene på her, Herre. Takk, Jesus, at du er Herre over deg alt sammen. At du, Herre, du ser og du vil. Du spurte alltid, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og nå vil vi, Jesus, at du rører ved det som har kommet inn her. For ditt navn skyld, Jesus. I Jesu Kristi navn. Rolf, en kort bønn til slutt. Herre, du har sett alle de bønnebegjær langt før det var skrevet, Herre. Ja. Far i himmelen, vi bare løfter opp innenfor deg, Herre. Takk, Herre, at vi regner med deg, Jesus, i dette. Takk at hver sykdom tog du på deg. Du bar opp på korset, du bevarte det ikke, men det ble knust under dine føtter, Herre. Og derfor ber vi deg i Jesu navn. La hver enkel få kjenne, Herre, at du rører med dem i denne stund. Takk, Herre, for det du gjør. Amen. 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 Finn Erik Rølleid, takk for at du har vært med meg og vitne, be og synge og forkynne. Rolf Pettersson, det samme. Del fra Guds ord, takk for at du har vært med meg. Takk. Takk for at du har sett på Evangeliesenter TV, forbønnstimen. Vi er tilbake igjen om en uke, og da med flere herlige, sterke, spennende vitnesbyrd som peker på hva Gud gjør i menneskers liv og ærer navnet Jesus. Gud velsigne deg.